Og da synes jeg vel kanskje nesten vi like gjerne bare skal lage en hamburger, eller? En meksikansk inspirert en. Og i den så trenger vi en pico de gallo. Pico de gallo, usikker. Det er i hvert fall ja, hvis vi ser her, det er løk, tomat, jalapeno, lime og koriander. Det er de tingene som er i den. Og så skal jeg lage en rømmedressing som vi har rundt. Og da har jeg egentlig bare tatt rester av tacokrydderet som jeg kommer til å ta i rømma, sammen med litt hvitløk, salt og pepper. Nydelig. Og så bygger vi også opp burgeren med burgerbrød, selvfølgelig. Det har vi. Og så tar vi sånne nachos og legger oppå brødet. Og så burgeren, pico de galloen. Bare gled. Det her er så godt, altså. Og vanlig kjøttdeig bruker jeg til å lage burgeren med. Da kliner vi til. Det her er dritlett. Kom igjen, heng på. Og da, mens jeg rydder bort her nå, så starter jeg med rømma. Fordi det krydderet jeg skal ha i rømma, det vil jeg gjerne at det er litt oppi rømma før jeg begynner å bruke den, sånn at det på en måte får myknet seg litt og på en måte kommet ut i rømma. Yes! Men jeg trenger ikke så mye, vi har bare 2 stykker i dag, så jeg skal lage 2 burgere her. Så da trenger jeg vel egentlig maks halvparten av den her, så da har jeg selvfølgelig ikke noe å ha det i, et lite øyeblikk. Sånn, da har jeg bare cirka halvparten, så mye rømme jeg kan tenke meg vi trenger. Ja, det er sånn, tenker jeg. Sparer vi resten til noe annet gøy. Ja, hvor mye krydder da? Det vet jeg jo ikke da, for det er jo ikke noe oppskrift her. Vi bare wing it. Noe sånt. Hvor mye er det? Akkurat passe. Og så hvitløken. Den rasper vi bare så fint at det. Og så rører vi den. Den her kan du til fordel lage dagen før også, altså bare sette den i kjøleskapet. Eller lage kjempemye mer, og så ha det på absolutt alt du eter. Sånn, og så skal jeg bare, vi er nødt til å ha salt inn, det er jeg helt sikker på, så jeg hentet saltet. Nå har vi gått tom for jordsaltet, så da må vi bare dra litt ut av den her. Sånn. Røre. Smake. Perfekt. Og det tacokrydderet er bitte lite grann chili det også, så den stakk akkurat som passer bak tunga. Ikke mye, men litt. Skål. Sånn, og så lager vi pico de gallo. Det er superenkelt, og det er så godt. Men jeg står og lurer på om jeg skal bruke 1 eller 2 tomater. Så jeg tror jeg holder med 1 tomat, ja. Skjærer av bånd. Eller sånn. Og det her skjærer jeg sånn passe smått. Først i skiver. Så skjærer jeg de i staver. Hvordan blir det, tror jeg? Her er det viktig med skarp kniv. Som dere ser så har jeg en forholdsvis skarp kniv. Og så tar jeg de på langsetter sånn. Trenger ikke være supersmå. Da er de oppi bollen. Løk. Tenker jeg det holder med en halv en, ja. Nei, her tar vi 2, den var så liten. Og her også er det heller ikke kult med for store biter, siden ikke vi skal gjøre noe med den, siden den skal være rå. Så sant ikke du er helt fantastisk glad i løk da, selvfølgelig.
Sånn. Jalapenos. Den heller vil jeg ikke ha for store biter i, for da blir det sånn plutselig sterkt inni der et sted. Men det må jo være litt chunks. Og som alt annet, her kan du selvfølgelig velge å ta ut steinene hvis du på en måte vil ha det ikke fullt så sterkt. Men det her skal jo blandes med veldig mye annet. Den var det futt i. Sånn, skal vi ha koriander. Ta på toppen på den, ja. Sånn. Koriander er en sånn greie som du enten liker eller ikke liker. Jeg vet ikke hva det er som gjør at du liker eller ikke liker det, men det er noen som insisterer på at det smaker såpe. Og hvis du først har at det smaker såpe, så ja, da må du enten lære deg å like såpe, eller la være å spise det. Men det er litt synd da, for det er veldig, veldig mye god meksikansk mat som har det i. Og også indisk også har jo mye av det. Tar vi limen. Viser jeg bare over. Sånn. Også en gaffel. Litt salt. Kan også kanskje ha litt pepper, men jeg synes den her er best uten pepper. Og det som også skjer her, det er at limen kommer til å begynne å koke, spesielt løken. Oppi her så kunne du også mosa en avokado, og da hadde du jo strengt tatt hatt en guacamole. Nesten da. Sånn, lar vi den også stå og godgjøre seg der. Så begynner vi på... Ja, da begynner vi faktisk på burgeren. Så fort gjort er det. Nå er vi helt klare med mise en place og alt. Nå skal vi bare lage burgeren, steke den, smekke det sammen. Det blir nice. Og da tar vi bare... Og kjøttdeigen. Og deler den på midten. Da får jeg 200 gram hamburgere. Der cirka. Let's do it. Ja. Og da bare kneser jeg det sammen. Mens vi gjør det, så kan vi egentlig slå på stekepanna, så den får lov til å begynne å varme seg opp. Bare lager jeg dit til en liten kjøttdeig, holdt jeg på å si. En kjøttdeig. En kjøttkakebolle. Jeg har ingenting i hamburgerkjøttet, så sånn at ikke jeg skal ha bacon, liksom. Så jeg bare ruller det sammen. Prøver å ikke kna det for mye. Og så flater jeg den bare ut. Så tjukk jeg vil ha den. Og jo tjukkere det du har den, jo rødere får hun inni på en måte da. Eller det er lettere i hvert fall. Og så krydrer jeg den alltid før jeg legger den i stekepanna på den ene siden, og så krydrer jeg den andre siden etter jeg har lagt den i stekepanna. Og på burgeren så har vi nå akkurat det samme som vi hadde på sist gang, tror jeg. Husker ikke helt. Men vi har oregano og salt. Det er det jeg synes er best på. Oregano også passer veldig godt, for det er i tacokrydderet som vi har i dressingen vår, så det kommer til å henge godt sammen. Salt. Så er det å huske på at ikke du krydder deg inni, så du må ha litt ekstra på. Skal jeg bare hente oregano. Det er så deilig å åpne en krydderskuffen, for det lukter sånn indisk der hele tiden. Sånn. Sånn. Da er den klar til å legges i. Skal vi bare få litt olje i panna, og litt smør mot slutten. Det er en jækla stor panne der, så det ser helt voldsomt ut, men det er ikke så ille som det ser ut til. Men jeg tar ut smør også, så har jeg det klart. Da kjører vi på. Siden ned. Så prøver jeg å få de til å dette fra meg, så jeg slipper å sprute olje på meg selv. Sånn. Krydrer jeg de bare på akkurat samme måte på den siden også. Men her sånn selvfølgelig, her kan du ha pepper, du kan ha chili, du kan krydre det med hva du vil da.
Men jeg er veldig glad i oregano. Sånn, så kjører jeg den på den ene siden til jeg får stekekorpet. Her må nesten bare lære seg å føle seg litt fram. Innimellom så bruker jeg termometer i hamburgeren også, for å være sikker på at jeg har den der jeg vil ha den inni. For jeg synes det er veldig deilig hvis den er bitte litt rød. Altså ikke rød, men lys rosa. Og så snur du burgeren bare en gang. Og der ser de veldig bra ut. Så nå snur jeg de, tar i litt for mye smør, og så skuffer jeg smøret over burgeren etter jeg har snudd den. All showia. Ja, kan vi ta ut igjen. Det ble for mye. Sånn. Og det jeg også har gjort er å sette på komfyren på 200 grader med bare grillelementer på toppen. Skal jeg bare legge brøda inn i et par minutter, ikke det engang kanskje. Så det gjør jeg nå. Ja, da kan jeg ikke si annet at jeg har begynt å glede meg her, altså. Det her ser helt sinnssykt ut. Brøda! Helvete, de var varme. Au, faen. For all del, ikke ta det med noe. All right, let's start mounting. Så det jeg gjør, legger noen slike. Så se for deg det du skal lage nå, ikke sant? Nå skal du lage, i bånd her nå, så vil vi ha en nacho chips som du ville duppa i en dipsås eller en eller annen dressing som har meksikansk smak. Så det gjør jeg nå. Nå tar jeg rett og slett dippingen på, liksom. Ikke alt for mye, men litt for mye. Sånn. Burgeren. Så skål, pico de gallo. Sånn. Og så brød på topp. Og da ser den sånn ut. Den skal jeg faktisk ta og skjære i to og smake på, dere. Skal jeg ikke det? Jo, det. For en gangs skyld, nå tar vi en smak. Kan vi se hvordan den blei? Da kan dere få lov til å se om vi har klart å få den riktig inni. Litt godt stekt. Nei, den er fin. Og nydelig. Se, den er saftig, ja. Ok, vi prøver den. Og fyller rakkeren. Den må dere bare lage. God helg, kos dere, eller god uke, eller når enn du ser det her. En ting før vi går. Skål da. God helg.
presentere burgeren din, Hege. Ja.